slow down. Thank you.
7,000 miles. Mean distance from the sun, 92,957,200 miles. Mean orbital velocity, 66,000 miles per hour. Orbital eccentricity, 0.017. Obliquity of ecliptic, 23 degrees, 27 minutes, 8.26 seconds. Thank you.
Og nå har vi bare igjen å minne om at vi er tilbake i morgen lørdag klokka 19.00. God kveld. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Eneforhandler av Bergen Malingsfabrikk i Rogaland. Kvalitetsmaling til hyggelige priser. Fører alle kjente merker i maling, tapet, tepper, gardiner og belegg. Egen håndverksavdeling. Malerarbeid, gulvarbeid. Faglig betjening i alle avdelinger. Ness Fargehandel. Fargesenteret på Løkkeveien. Nå med ny parkeringsplass. Vigo elektronikk i Øvre Strandgade 79 fører datautstyr, instrumenter, oscilloskoper, komponenter og båtutstyr som ekkolodd, VHF, båtradio og navigasjonsutstyr. Elektroniske byggesett med videre. Stikk innom Vigo AS i Øvre Strandgade 79, telefon 52 83 65. Hvor langt kommer du egentlig for 120 kroner i våre dager? Hos bruktbilutleie på Grannesletta får du leiebil i et helt døgn for kun kroner 120, inklusiv 50 km fri kjørelengde. Ring oss på telefon 65 51 76. Enten du trenger personbil, stasjonsvogn, varebil eller pickup.
Bruktbilletleie på Grannesletta har åpent til klokken 22. Ring oss, telefon 65 51 76. 65 51 76. JH Catering Finnestad AS i Pedersgaten 20 dekker deres behov for selskapsmat, koldtbord, grillmat, smørbrød, cocktails og lignende, messer, firmaarrangementer, båtturer, bryllup og så videre og så videre. JH Catering Finnestad AS. Ring oss på telefon 56 12 12 eller stikk innom i Pedersgaten 20. Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Zoo-senteret på Nytorget. Stavanger Akvarieforretning, Kongsteinsgaten 4, Zoo-senteret på Nytorget. Alt til hund, katt, fugl, fisk, hest og smådyr. Besøk også vår avdeling, Tropehuset i Kvadrat. TV 1000, filmkanalen som gir deg noe mer. Wolfgang, Amadeus, Mozart. TV-premiere i mai med enerett for TV 1000, den pompøse og praktfulle filmen Amadeus. En fantastisk filmopplevelse og en utrolig musikkopplevelse som ble belønnet med hele 8 Oscar. Gå ikke glipp av Amadeus på TV 1000 i mai. TV 1000 sender over 120 forskjellige filmer hver måned. Se Don Johnson som tøff politimann i filmen med kaldt blod, Patrick Swayze i Heaven over Mafiaen, Clint Eastwood i Firefox og mange, mange flere. Ring 050 30075 og bestill ditt TV 1000 abonnement i dag.